Hei og velkommen tilbake til naboene. Dette er min server. Jeg søker hjelp. Veldig mye hjelp. Grunnen at jeg søker hjelp er fordi serveren min ikke, kan man si, er så stor. Det er ikke åpnet enda da, men jeg trenger hjelp. Vi bygger maps. Vi har SG, Kit Battle, jeg søker byggere, moderatorer, admins. Ta kontakt med meg på Skype, jeg legger Skype med min i beskrivelsen. Takk for at du så på, ikke om du liker, abonner, alt det der.